God morgen, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg! Jeg er en ny deg. Vlogg 140... 154, er det bare. I dag så er det en ny dag. I dag skal jeg på skolen. Jeg skal kunne være på skolen i 3 timer, for at etter det så skal jeg hjem hit til Drammen igjen. Og så skal jeg hente en skrivepult. Og så skal jeg få et TV-bord. Eller TV-bord, jeg mente en stuebord. Og så etter det så skal jeg til Drøbak for en ny filminnspillingsdag. Så det kommer til å bli en lang dag. Og klokken er allerede nå. Telefonen i bakken. Klokken er 06.47, jeg skal gå om 5 minutter til toget. Jeg har en pakke ferdig. Ok. Så jeg la merke til responsen på gårsdagens video. Veldig mange var litt sånn, what the fuck var det nettopp så? Og mange var sånn der, dette var en dårlig ending, og andre var sånn der, bra videoending. Og jeg tror dem som skriver bra videoending var dem som bare kommenterte før videoen startet, for den videoen var veldig rar. Men den fikk en del likes, og det var ikke så mange dislikes sånn, men det var egentlig bare en sånn liten test fra meg og Kjell, for å se hva folk kommer til å reagere på en sånn type video. Og i hvert fall, jeg og Kjell hadde sykt gøy mens jeg redigerte den videoen, så det er helt klart verdt det. Men ja, dere skjønner i hvert fall litt kanskje hvorfor. Ja, det var veldig gøy da. Dere så bare ikke den samme humoren i det som vi gjorde. Hei, boys. Hei. God morgen. Hvordan går det med deg? Bra. Bra. Hvordan går det med deg? Bra. Men hvordan går det egentlig? Hva er belaget her, gutta? Hudkrem. Tiss, faktisk. Hudkrem, ja. Jeg kom ikke på noe bedre, da. Hva er det du har oppe i bøyglasset der, da? Det der har vi trietanolamin, glycerol og vann. Åja, det var det, ja. Ja, og det der har vi... Har du lest det arket, eller? Nei. Nei. Hvem er det som gjør det, liksom? Sånn. Hva er det du har tatt fra? Nei, det gjør ikke. Det er bare du som gjør det. Jo, det koker. Vi burde bare skru av. Den er på snart 60 grader. Du kan si helvete når den er på 60 grader. Du kan si helvete. Ok, nå skal vi ta denne her for deg. Den er på 71. Dere har ikke på dere briller, da. Ok, det er for såpass på øynene. Mett. Skal du røyke det her, Henning? Nei, selger det. That girl is a real prophet. Hi, Kjell. Veldig lite. Vi er ferdig. Kan ikke du vise? Åh, skal vi ha sånn giveaway, eller? Du må ta sånn. Eller, nei, den selges for 5000 kroner. Snart får vi sånn latt. Nei, det kan vi ikke dele på se. 6000 kroner. Du får meg autografen til... Få se oppi da. Du får meg autografen til både Sindre, Ole Martin og Henning. Ta den i ansiktet da. Sånn. Nei. Vi har allerede ingen ansikt. Vi har allerede prøvd den. Henning, du stinker! Lola! Nei, vet jeg ikke hvor det er. Der, ja! Du stinker! Herregud! La oss sende på kameraet. Nei, det vil ikke. Nå venter jeg litt, jeg må gå ned trappa. Hvem er det? Hvor sår han ikke? Nå liksom. Hvor sår han ikke? Hvorfor gjør det som er så... Det vil ikke finne fremover. Jeg vet ikke, fordi jeg... Det gikk ikke. Nei! Du har vært nede i kjelleren. Oh my god! Kjelleren, ja.
Men da, hei Sebastian, du er dritkul. Nå lukken 11.20, jeg skal nå hjem, eller litt på 11.20. Jeg skal hjem, det snudde du også, ikke sant? Ja. Jeg skjønner. Jeg skal nå hjem, ta imot noen møbler, og så skal jeg videre til Drøbak etterpå. Jeg skal på filmspilling. Det blir gøy. Men, la oss komme oss hjem. Så skjønner han greia uansett. Da trenger vi ikke å si noe i det hele tatt. Har vi en sånn sprayflaske her? Nei, hvis du står rett overfor henne, og du liksom kommer bare av blikket. Det er ingen som vet hva det er for noe. Er det her for drøyt for YouTube? Er det her for drøyt for YouTube? Det går bra. Ingenting er for drøyt for YouTube. Nei, men ok, det er fint. Hvor er vi nå? Du, hvor er vi nå? I Drøbak. Hvor er Drøbak? Jeg vet da faen, jeg er vel Drøbak. Drøbak er det stort sett. Mellom Drøbak, Frogn og Vestby. Vi er rett og slett ute i Gokk, som dere ser rundt oss. Og... oi. Det er vel en stor mopp. Ok, vi er i hvert fall på filmsett. Hvilken dag er det for deg nå? Fire. Den er andre dag. Siste. Yay! Tredje dagen! Men ja, det er i hvert fall gøy. Nå skal vi skyte en pulsende, så det kan ikke dere se, sorry. Det er 74, slitt. 111, take one. Vær så god. Herre, stikk den jævla kukken inn. Jo, den er kommet meg hjem. Klokken er, jeg skal se klokken her. Den er 12:15, og jeg skal nå ta og spise en hamburger. Mamma-hamburger, og drikke en Red Bull. Jeg vet ikke om jeg slipper å drikke Red Bull nå, men det er jo bra. Jeg er kjempetrøst. Jeg gir deg koselig med katten. Nå skal jeg hamre med den, og så skal jeg snart sove. Jeg skal opp tidlig om morgenen. Det er litt tidlig og tidlig. Jeg skal være i Oslo klokken 12. Jeg skal møte Martin Solhagen, bak kanalen Soulmates, som holder til i Hamburg. Det er litt spennende. Du skal sikkert bli koselig. Ja. Var du så koselig nå, flikken? Men uansett, jeg er trøtt. Den er mye til å være ut. High five!